Tøff gammel dame på tur kastet seg på land på andre siden av floden. Ganske klissblaut. Nå må vi finne oss en camping for natta. Ja. Litt skummelt å dette i bekken med den tomme sekken. Men det gikk bra. Så følg med på tøff, gammel dame og ung hund på tur. Vi skal prøve å få fisk. Jeg synes dette var et perfekt sted å ha leie på, altså. Bekken går rett ved siden av. Vi strevet litt for å komme hit, da. Ja, Kiro har bært tungt og var dette i bekken, så jeg er våt. Og vent litt, skal jeg vise støvlene mine? Ja, skal vi vise støvlene mine? Skal vi se. Sånn. Skal vi se. Ganske våt. Ja, det er våt opp til hit. Men det gjør ikke noe. Jeg har bare lyst til å vise dere. Det kaller vi vått, ikke sant? Klissvått. Gjørme, myr og bekk. I morgen skal vi gå høyere opp i fjellet og prøve å finne et fiskehavn. Vi har gått fra øvre Birtedalen i dag og oppover Jevsteiene. Så nå er jeg vritt sokkene, så da får jeg bare ta de på igjen. Det er fint med lyngen, da. Kiro har fått seg en fisk. Ja, det var deilig fisk. En nydelig plass å campe det her. Her under elva ut i en liten dam. I fjellene rundt oss. Her er det et høyt fjell. Og der er Kiro som lukter etter sauene. Hardt å holde han i saueland, altså. Han hører de nok nå. Og det hører og lukter de. Dere hører bekken her, ikke sant? Jeg tok en liten ørret der i stedet, bare for å ha litt ekstra mat til Kiro. Han ble kjempeglad. Men i morgen går ferden videre til vannet mitt. Good morning. I dag er det overskya, ser det ut til. Det er ingenting som har tørket. Klissvåte bukser. Men det gjør ikke noe det når jeg skal gå. Kiro, er du klar til å gå? Jeg er også klar til å gå. Vi ser hvor langt vi kommer i da. Det er pent her da. Fitjardalen. Det er pent her. Denne elva stille og fint. Nå begynner vi å komme oss ordentlig ut i villmarka. Vakkert. Jeg tilbyr naturen meg litt snacks. Deilig. Der borte kan dere se vannet mitt. Det første jeg må gjøre nå er å finne et sted å slå opp teltet og få tørka det. Det er det første prioritet nå. Nå er jeg her. Leirplass.
Da har vi fått opp teltet på en liten skrant her, rett ved vannet. Så håper vi det tørker i vinden. Ikke sant, Kiro? Håper det. Da var det helt greit å komme fram, altså. Slapp av litt. Det har gått ca. 9 kilometer. Det er jo ikke så veldig langt, men det er ulendt terreng og uten sti. Tung sekk for teltet er klissvått, altså. Da landet jeg den første fisken min i dette vannet. Nå er jeg ganske lykkelig. Det er gøy å få fisk. Jeg sier til gutten min og venter på fisk, ikke sant, Kiro? Jeg skal få de små. Ja, de små er mat til deg. De store er til meg. Langt inne i dalen der kom vi da. Da var jeg sliten en stund, gitt. Men nå er alt i orden, for nå har jeg fått fisk. Da er det morgenen igjen. Jeg sitter litt og prøver å bestemme meg for hva jeg skal gjøre i dag. Enten så blir jeg her og prøver å finne bær og fiske og slapper av. Så går jeg videre. Da skal jeg prøve et nytt kokesett jeg har fått av Kaja. Så lite som det. Enmanns. Så da har jeg tenkt å prøve det. Jeg viser dere først. Kommer i en kjekk sånn type dykkerdraktstoff på seg. Og så er det en liten kjele her. Og oppi den så er det jo for så vidt en sånn til å spise. Og så er det både skje og kniv og gaffel. Og så er det en brenner. Jeg er spent på å prøve. Og så er det en kopp. Den kan vel kokes på den nå, tenker jeg, og en kopp inni. Og så er det en stor gryte, da. Den går det 8 desiliter i. Det er desilitermål inni her. Og så mye lettere å bære enn det store stormkjøkkenet, da. Perfekt til en person. Jeg tror jeg har bestemt meg for å bli til i morgen. Bare gå litt rundt vannet her og prøve å fiske litt, og kanskje finne noe bær til grauten i morgen. Det hadde vært deilig. Men takk til Kaja for mye kokesette. Jeg er veldig glad for det. Her er vannet mitt. Nydelig fin plass. Ingen stier å følge, da. Det er greit. Da er man i villmarka. Her har du en grunn til at det skal være forsiktig med å drikke vann i saueområdet, altså. Ikke nei. Det var ikke mye blåbær å finne. Her skal vi gå oppover i morgen. Men jeg håper jeg skal komme meg til Nutvasshytta i morgen. Ganske spesielt landskap her, da. Knatter og knøs og myrer. Det er fint. Ikke et menneske å se. Der kan det være fisk, tror jeg. Ja, bare beina og greier. Det var fisk. Her var det fisk. Her var det fisk. Da var jeg rett og slett litt spent igjen nå, da. Gigafisk! Nå går vi videre. Prøve å finne en turiststi oppi heia her. Jeg går på GPS, og selvfølgelig litt av det jeg kjenner av naturformer.
Det er gjerne Kaja som bruker den her GPS-en. Så nå er det på tide at jeg lærer meg den, jeg også. Så tut og kjør. Jeg fant fram. Det var moro med GPS-en. Hele tiden har retningen. Det var gøy. Så nå skal jeg bare til enden av det vannet her. Så kommer jeg på rødsti. Da er det lett å gå. Så det skal bli deilig å komme inn og bli tørr. Jeg har gått vått på beina i 3 dager. Går det også. Det er deilig å komme i hus nå. Her er det da egen hytte for hundeeiere. Setter jeg pris på. Så er hovedhytta der. Vi er nede og prøver å fiske litt i Nutvann. Må jo prøve litt da. Kiro er med i bakgrunnen. Han venter på fisk. Vi beveger oss litt opp i høyden uten bagasje, bare for å kikke litt. Men tåka ødelegger nok utsikten, tenker jeg. Det kommer skigans her. Vi ser ned til Nutvann, da. Men vi nådde toppen til Øftenpost. Da blir det grevt med litt bær på. Litt molter, litt blåbær og 3 tyttebær. Teltet mitt henger til tørk bak meg her på køya. Nå spiser jeg havregrøt. Enkel mat når man er på tur. Det setter man pris på. Det er deilig. Etterpå skal jeg ha en kopp kaffe. Så skal vi ut og prøve fisken i et par vann innover her. Yes, yes, yes. Se på den rognen da. Mange fine små fiskebarn der. De biter litt på mark nå. Den er betydelig finere. Større, feitere. Dette var gøy, for det er en pen hank det her. Ja, du er død. Delicious. Just delicious. Så det har vært en bra fangst i dag. Det begynner å mørkne, og jeg tok ikke mer lommeløkt. Jeg trodde det ikke skulle være så morsomt å være her. Nå var det nydelig himmel. Nydelig vakkert. Helt bedre vær i morgen, jeg håper det er sant. Dette er siste natt i hytta. Det er fint å ha turistforeningen. Takk skal dere ha. Ny morgen. Dag 5 eller 6. Jeg er ikke sikker lenger. Her har vi i hvert fall vært i 2 netter. Så har vi vært 3 netter i telt. Det blir 5 netter, 6 dager. Så får vi se hvor langt vi kommer i dag. Her ser vi ned og bort på Mjåvann. Langt vann. Det skal vi gå langs etter nesten hele veien. Vent litt. Ja, nei. Du må gå over der. Ja. Nei, over her, Kiro. Opp her. Sånn, ja. Flink ut! Å, så flink! Du er flink! Her var det litt utsikt, da. Oppi mellom der vi kommer ifra. Følger med vi rødmerket sti. Vi kommer derfra. Jeg har gått 5 kilometer kanskje. Drøye det. Og så er det 10 kilometer til bilen den veien her. Good luck. Få se hva vi gjør. Her må jeg altså ta et valg. Cirka hit jeg tenkte å gå i dag. Eller det vil si litt opp i de fjellene der, for der ligger et fint litt fiskevann, tror jeg. Saken er at, ja, det hadde vært deilig å slå leir. Men jeg lengter fælt hjem også. 5 døgn borte fra Kaja og Tedja. Det er kanskje 5 kilometer igjen til bilen. 6, 7, noe sånt. Jeg er fryktelig spent på det kjernet som ligger oppi der da. Men jeg har fått fisk nok. Jeg vil hjem til Kaja.
Tedja. Hvis jeg kommer så langt da. Hvis ikke så må jeg campe et annet sted. Jeg prøver. Fin plass. Våt sti. Veldig gjørmete sti. Her har du hatt fiskevann som vi skal komme tilbake til, Kiro. Her kommer det film fra siden. Takk for at dere så på. Velkommen igjen. Husk å abonnere og subtrahere og... Nei, nå tuller jeg. Husk å abonnere og kommentere og del gjerne hvis du synes det er noe vits. Kom med turtips og hvor det er fint å gå. Så, bye bye. Takk for at dere så på. Kiro kjøler seg ned litt. Det er deilig med vann. Jeg er litt sliten nå. Skal du komme opp derfra da? Å, jeg er sliten! Oi! Jeg er trøtt i beina, ass. Å, fytti kappa. Kom her, vi skal opp her. Fytti grisen. Nå har vi gått i et strekk i 3,5 timer. Jeg må ikke glemme å hvile litt. Ja, du må glemme det. Glemmer å hvile. Jeg skal bare videre og videre. Nå tror jeg kroppen sier hvil. Bare gjør jeg det da.